alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal jeg gjøre noe jeg aldri har gjort før, noe som er litt sånn spennende. Men jeg skal, som titelen sier, ha en Instagram-inspirert make-up-look. Dette er en make-up-look som er ganske heavy på eyeliner. Noe som gjør meg enda mer nervøs, fordi jeg tror enda ikke jeg har fått til en bra liksom winged eyeliner noen gang. Og jeg har tatt fram Makeup Mecca sin. Dette er Ultimate Water Resistant Eyeliner. Noe som kan bli litt spennende, fordi at hvis jeg gjør det feil, så sitter den. Men uansett, vi skal prøve. Bildet, det kommer jeg til å vise dere på slutten, fordi at jeg har fått lov til av personen som postet det til å bruke det i videoen, noe som er veldig bra. For da kan jeg liksom sette det opp mot hverandre, opp mot liksom hvordan resultatet mitt blir, så ser vi hvor likt det er. Andre produkter jeg skal bruke i dag er Isadora Eyebrow Pencil. Den her er også waterproof, noe som er strålende til man gjør feil. Jeg skal bruke Isadora Face Sculpture. Jeg skal bruke blushen. Så skal jeg gå for Lorac Pro paletten min, fordi at så vidt jeg ser på bildet, så har hun ikke mye øynskygge. Det er kanskje bare litt grann i creasen. Hun hadde ganske rosa lepper, så da har jeg tatt fram den her. Det her er Color Sensational fra Maybelline New York, og det er Fuchsia Flash. Den er veldig rosa. Spennende. Ja, så jeg tenker at vi bare skal sette i gang. Jeg tenkte jeg skulle bare ta litt av den balmy-greia her på leppene, sånn at jeg gjør dem klare til til leppestiften etterpå. Jeg går for MAC Paint Pot som primer. På en sånn blending-kost så skal jeg nå bruke fargen Taupe, for det var den som lignet mest på den hun hadde på seg på bildet. Og så bare tar jeg og blander den inn i creasen, og så liksom man kan sikkert ta den over hele øyelokka hvis man vil det, men det så ut som det var bare i creasen liksom. Så tror jeg faktisk jeg skal bare hive meg på eyelineren nå med en gang. På bildet så har hun da liksom en tynn strek sånn helt ut, og så lager hun en ordentlig winged eyeliner sånn på slutten der. Så da går vi for den tynne streken først. Som sagt, det her har ikke jeg gjort så veldig mye, så vi bare prøver og ser hvordan det blir. Jeg tenker at det kan være lurt å bare legge ned på, liksom, og så for det skal jo være så nærme våtkanten som mulig, liksom. Og så lønner det seg å ikke blunke. Og så tenker jeg, går det litt utenfor, så kan man jo bare rette opp og lage ystestreken litt tjukkere. For det her ble jo ikke helt rett, på en måte. Det skal sies at jeg er mektig imponert over alle de som gjør det her hver dag, altså. Ja, altså for en som ikke har gjort det her så ofte, så synes jeg ikke det her ble kjempeille. Jeg tenker at jeg skal lage den tynne streken på den andre øyet også, før jeg går videre til liksom the wing. På det øyet her så blir det enda spennende, enda mer spennende, fordi altså, det blir liksom feil vei da. Som dere ser så ble det jo ganske, jeg fikk ikke til det øyet der noe særlig, men sånn er det. Når jeg sjekker bildet av hun jeg kopierer, så har hun begynt liksom wingen sånn cirka halvveis inn på øyet. Så da, og så går den oppover liksom.
Så tenker vi at halvveis inn på øyet her, cirka. Og så på en måte legger vi... Kan jo bare tegne den, egentlig. Sperre opp øyet. Og så går den oppover. Hennes går faktisk litt lengre opp, så da gjør jeg det. Og så er det jo det å fylle den ut, da. Jeg tenker at det blir veldig bra. Ja, der har vi den. Da skal jeg gjøre det samme på andre øyet. Hun har veldig markerte bryn med en sånn liten flick på. Nå har jeg tegnet det, så tenkte jeg skulle vise dere på andre øyet hvordan jeg har gjort det. Vi følger den naturlige formen på øyebrynet. I hvert fall over. Og så går vi liksom helt bort til der øyebrynet ender, og der lager vi liksom flikken opp. Og så... passer vi på at det blir helt rundt foran her. Og så følger vi liksom bare den naturlige formen på øyenbrynet igjen. Og så er det bare å fylle inn her. Og det med øyenbryn heller er ikke jeg sånn kjempeflink til. Det blir jo litt større enn de andre da, men ok. Helt like øyenbryn er jo ikke naturlig likevel, men vi kan kanskje gjøre det her litt tjukkere. Ja, så går vi videre til blushen. Hun har lagt det på bildet. Nå går jeg bare ut fra bildet. Hun har lagt blushen. Det her er ikke en blush-brush engang, men hun har liksom lagt blushen ganske langt ned og så opp. Og så må man huske å blende det, så ikke det blir litt rart. Det eneste som gjenstår nå er leppestiften, og jeg har ganske små lepper. Det har hun som jeg på en måte er inspirert av her også, så jeg skal overtegne leppene litt. Så tar jeg på en måte først på mine lepper, og så er det lettere da å se hvor vi må gå over etterpå. Hun har gått ganske langt opp på overleppet. Og så må man passe på sånn at man liksom lager den der Cupid's bow-tingen da, sånn at det ikke ser veldig tydelig ut at det er overtegnet. Hun har også lagd leppene ganske tjukke på siden. Så jeg tenker at her er det egentlig bare å kjøre på. Da vil jeg egentlig si at jeg er ferdig. Nå setter jeg opp bildet jeg har blitt inspirert av på skjermen, sånn at dere kan se det. Og så, som vi skjønner, så er jo det her bare tull. Men jeg vil si en stor takk til Ramona som lot oss bruke bildet hennes i den humorvideoen her. Altså, det her er sånne videoer jeg og Pia synes er morsomt å komme ut med sånn en gang iblant. Og jeg skal ikke gå noe sted sånn som jeg går nå. Jeg skal gå med en gang ut på badet og håpe at det går av. Men i hvert fall tusen takk, Ramona, for at vi fikk lov til å bruke bildet ditt i ukas humorvideo, som vi kan kalle det. Jeg håper dere har likt den, selv om det her ble veldig teit. Så er det bare... Det er humoren til meg og Pia. Så velkommen inn i våres verden. Tusen takk for at dere så på. En helt vanlig video er tilbake i morgen. Og så snakkes vi. Ha det!